Jeg har vært en rimelig greie treningsnarkoman hele livet, og har vært høyt og lavt. En kvinnelig variant av Tarzan. Og alt det ble jo en slutt på. For nøyaktig 2,5 år siden så var jeg i en alvorlig alpinulykke og knuste venstre side og ødela da alt fra lår og ned. Der og da så endret livet seg. Der og da. Det tok nøyaktig 10 sekunder å få endret tilværelsen din og alt det du gjorde og det du trodde på var borte. Så måtte du gjøre en ny ting. Da var det å finne frem da, hva er det jeg kan gjøre. Hva er det jeg må droppe? Og da sitter jeg igjen med tre ting som betyr mye for meg. Det er hunden, kajak og golf. Jeg spilte golf en god del før ulykken. Etter ulykken så tenkte jeg at ja vel, da er det å lære seg å spille golf på nytt. Og det får jeg gjort da gjennom paragolf. Ja, det var bra. Hei, Mark. Jeg var nødt til å begynne å trene med pro, fordi jeg har jo alltid balansen min, og underkroppen er jo, var jo herpa. Og da var en pro nødvendig, og Mark Davis, han har gjort jobben sin. Han har hjulpet meg veldig med balanse og nytt fokus, og ta opp igjen alt fra grep til slag og ting, og litt herperteknikk. Paragolf har gitt meg så mye. Det er jo bare gøy å spille golf. Det passer på alle. Jeg møter jo liksinnede, og så er det veldig mye tilrettelagt gjennom klubben, som er fantastisk. Så har jeg villig ta på meg mer læring. Bli bedre, bli god, bli best. Andre funksjonshemmede bør begynne med golf, fordi golf er for alle, og det handler om mestring og det å ha det gøy. Det er ingen grenser. Så det her er golf er for alle, det er vi et bevis på. Yay! To putt på green, det er proens lekse til meg. Mestringsfølelsen jeg får ved å spille golf, den gjør at jeg har fått tilbake selvtilliten. Og at jeg har fått tilbake veldig mye av den livskvaliteten min, som jeg trodde jeg hadde mistet.